Operan i Bjørvika høsten 2009. Tosca av Puccini står på programmet. Den verdensberømte tenoren James Medina synger rollen som Mario Cavaradossi. Det er kort før han skal henrettes. Soldatene står oppmarsjert, men samtidig er det en person i salen som også skyter på samme tid. Skuddene drønner over eikeparketten. Publikum er fjetret av hans fantastiske spill. Han reiser seg igjen, og blodet står som en fontene og oversprøyter orkester og dirigent. Så går salslyset. Panikken er i gang i den norske opera. Hvem står bak, og hvilke krefter har utløst disse grusomme handlingene?